Hva har vi gjort i dag? Tatt masse buss. Ja. Spist på Ego. Ja. Og så har vi passert rundt i Trondheim by. Hvorfor har dere tatt så mye buss? Vi skulle finne laser tag. Jeg blir en og en halv time uten å bruke fin da. Fant dere ikke laser tag? Nei, en og en halv time dro. Og så gikk dere en og en halv time og lette etter det. Ja. Kunne dere bruke samme bussbillett? Nei, akkurat det var 4 minutter siden den gikk ut når vi skulle ta bussen. Så det var flott. Har dere tatt noe annet enn buss? Nei. Jo, kan vi snakke i sted? Tok du meg? Å nei! Trikk! Trikk? Var det i går? Ja, det var dritartig. Nei! Var ikke dere på sirkus? Jo. Var det gøy å se løver og elefanter og sånn? Ja, det var det. Hæ? Det spennende. Ikke sånn sirkus, men. Jo, alle sammen jakta på de fineste varene. Og... jeg var på do der! Håkon har faktisk gitt mat en elefant en gang. Husker dere hvorfor gudmor likte å handle der? Likte folk. Det er masse folk stille. Ja, det var stille der selv om det var masse folk. Og det var, når det var masse folk, så var det fortsatt relativt få folk der. Det er noe også med sånne biler. Det er skikkelig også, for jeg har sånn handelkurs, så satt det på en sånn bil og bare... Jeg tror den også ville inn. Synd for det. Vet dere hva trikken heter? Trikkebanen? Nei. Dere tenker på grånisser. Grå... Bana? Nesten. Bikina? Du trenger et trøndersk ord for en gammel mann. Kall? Ja! Gråkall? Gråkall. Bana? Ja. Prøv å si det i et ord. Gråkallbana. Ja. Gråkallbana. Ba. Du skal ikke ha englund på bana. Gråkallbana. Hvor skal du? Hva gjør du for det? Filmer. Filmer. Vi må ha noe å legge ut på YouTube. Vi må legge ut noe på YouTube hver dag. Nei. Nei, ikke hver dag. Også. Vi har ikke sagt det. For det var så vlogget. Da skriver vi, du sagt, det skal jeg... Fy for meg til oppe. Ja. Jeg kan være ikke... Nei, men de folk, du må jo si at du har vært ute og gått. Hele dag. Oi, de er blå under. Oi, shit. Skulle ikke jeg være her på YouTube? Se der. Du må vise. Ser dere at det er helt hva det er for en gang, men den stikker i hvert fall ut. Den skal ikke stikke ut. Hvordan ser du da? Skal vi se? Kan du holde opp det? Jeg må zoome, og så må jeg fokusere. Oppå den der. Ser du at det stikker noe ut? Ja, det... Hæsj. Jeg vokker. Oh yeah, party, party! Nei, jeg vet ikke. Kanskje vi skulle lage drone, kanskje? Hva gjorde vi i går, da? Hva gjorde vi i går? Da gjorde vi faktisk en hel dag. Var det noen som filmet dere, da? Nei, heller. Nei. Jo. Ja, vi kom på TV! Kom dere på TV? Hva handlet den saken om? Bilkrasj! De krasjet nesten selv når du lå så. Kanskje vi? Det var en idiotisk lastebilsjåfør som var på feil siden i veien i svingen. Herregud, ser dere at det stikker ut over foten min her, der og der? Du må løfte opp foten. Jo, se på det! Jeg ser en farlig fokus. Oi, shit. Ikke, jeg har masse hår på dette. Hvorfor er det da? Det blir som sånn! Se på det. Ser dere at de stikker ut? Hæsj! Du kan sikkert ta ned foten. Alle blodene mine under foten viser seg at det er skikkelig neste. Jeg
Au! Ikke kaste på meg. Han høy på meg! Ikke film rota, Håkon. Han høy på meg der oppe, han ifra i går. Nei, det gjorde jeg ikke, han bare finner på. Jeg tror dere er litt trøtte. Ja. Nei, jeg tror ikke. Hva er klokka nå, da? 11:30. Hvor skal jeg begynne? It's water for you, my friend. Skal få litt vann? Ja, for deg, nei. Oh, yeah. Pretty, pretty. Hvem er det? Mamma. Håkon, ikke drikk vodka igjen. Kan du starte noe? Kan jeg få prate nå? Vent litt, ja. Hei, ja. Hva er det du gjør nå? Vi driver på filmen nå. Jaha. Du, Håkon, slutt med vodka igjen. Lukta apelsinjus. Jeg vet ikke om jeg vil lukte her. Ja, du må lukte apelsinjus. Nei, du vil knekke nesen. Nei, men bare lukt inn. Gå. Lukt. Bare lukt, er det feil? Er det feil? Jeg er feil. Jeg sa lukt, lukte. To uker til. Lukte for deg. Kan ikke ha den på YouTube. Jo, det synes jeg. Okay.